president. En av de viktigste oppgavene vi har, det er å beskytte innbyggere fra vold, overgrep og frykt. Trygghet er grunnleggende for å leve et godt liv. Dessverre så er det for mange som opplever at de ikke har trygghet i eget hjem. De blir utsatt for vold av egen partner eller et annet nært familiemedlem. Vold i nære relasjoner er et stort samfunnsproblem. Om lag 1 av 10 oppgir å ha blitt utsatt for alvorlig partnervold. En fjerdedel av alle drap i Norge er partnerdrap. I rundt 70% av disse drapene politiet eller annet hjelpeapparat registrert partnervold i forkant av drapet. Vold i nære relasjoner er et varsel om at noe fatalt kan skje, og det betyr at vi må gjøre politiet og hjelpeapparatet bedre i stand til å kjenne igjen tegnene tidlig. Høyre i regjering hadde et klart mål om økt innsats på forebygging og bekjempelse av vold i nære relasjoner. Og før valget i 2021 så la vi fram handlingsplanen Frihet fra vold. Effektiv beskyttelse av utsatte og straffeforfølgelse av voldsutøvere er et viktig innsatsområde i planen. I statsbudsjettet for 2022 foreslo Solberg-regjeringen å sette av 2 millioner til opprettelsen av en partnerdrapskommisjon. Det er viktig at hvert eneste av disse partnerdrapene gjennomgås grundig, så vi kan bli bedre på å forhindre og forebygge partnerdrap i fremtiden. Selv om jeg helst skulle sett at regjeringen hadde hatt det like travelt som oss i Høyre med dette arbeidet, så er jeg glad for at partnerdrapskommisjonen kommer på plass i løpet av 2023. Vi må styrke rettsvesenet for ofre for vold og overgrep. I mai fikk vi gjennomslag for å ta en gjennomgang av kriminalomsorgens rutine for varsling ved løsladelse. Høyre forventer at regjeringen følger opp med forslag til innskjerpinger i regelverket, sånn at ofre og etterlatte slipper å leve i utrygghet. Høyre fikk også gjennomslag for å utvide bruken av omvendt voldsalarm til også å gjelde ved brudd på besøksforbud. Og da plasserer vi ansvaret der det hører hjemme, hos gjerningspersonen. President, inntil regjeringens varslet opptrappingsplan kommer, forventer Høyre at regjeringen følger opp handlingsplanen Frihet fra vold, som gjelder for 2021 til 2024. Jeg håper også at Stortinget kan samle seg om Høyres representantforslag om bedre forebygging og bekjempelse av partnerdrap.